Dette TV 2 nyhetskanal. Velkommen til TV 2 nyhetene. Mitt navn Knut Rønning. Turnustjenesten i Norge skal avvikles. Og et av de store diskusjonstemaene hva skal gjøres med alle de norske medisinstudentene i utlandet. Forslaget fra helseminister Arin Jensen at medisinstudenter i alle land i Schengen skal få autorisasjon etter endt utdanning og vil kunne begynne jobb som leger i Norge. Dette gjelder ikke medisinstudenter i Polen, som må belage seg på å fullføre turnusen i Polen. Jeg norske medisinstudenter i Polen. Kan jeg vel at du kaller de polaker? Ja. Det så nemlig slik at den norske turnustjenesten skal avvikles. Og da skal vi se det slik, få det slik til at de norske medisinstudentene ikke får autorisasjon av EM i Norge. Jeg skal rett og slett ikke ha noe av. De må rett og slett først fullføre turnustjenesten der nede i Polen først. Før de kommer hjem til Norge. Så, men de kan gjerne bli der nede også, for den saks skyld. Gjerne igjen. På vei opp mot Stortinget nå, for å legge fram min mening om den turnussaken. Ja. Ja, jeg skal gjøre det, vet du. Ja. Altså, det kollagen 3. Helseministeren nå på vei til Stortinget. Ja, okay.
det der må helt klart være psykotisk. Jeg har fikset noe. Oh, trilafon og nosinan. Det gode antipsykotiske midler. Kjære helseminister, han tar det dere får! Hva dritt armen du? Har jeg svelget det? Ja, ok, jeg svelget det! Kjører han tilbake til Stortinget. Velkommen til TV2-nyhetene. Mitt navn Knut Rønning. Helseminister Arild Jensen dro i dag opp på Stortinget for å avvise sitt endelige forslag i turnussaken. Helseminister. Ja? Hva skal du nå? Nå skal jeg inn på Stortinget og legge frem medisinspunkt for for statsministeren og regjeringen. Ja, hva egentlig ditt synspunkt, Arild Jensen? Ja, mitt synspunkt at alle studenter, uansett hvor de har studert, skal få samme rettigheter. Helseminister Arild Jensen ser ut til å ha tatt en brå vending i turnussaken. Han mener nå at norske medisinstudenter i alle Schengen-land skal få autorisasjon etter endt utdanning. Altså, polske medisinstudenter vil også få autorisasjon. Dermed slapp de unna med skrekken for denne gang. Nå over til sporten. So good!